Vi skal videre til hvordan vi kan vri kapitalen over på løsninger som Loopfront, som andre startups og etablerte bedrifter for å lykkes med en grønn sirkulær økonomi. Velkommen til Alexander Kristensen, leder i Circular Norway, og Caroline Andauer, generalsekretær i WWF Verdens Naturfond, og Arne Fredrik Håstein, nestleder i Finansforbundet. Dere har jo jobbet med et prosjekt hvor gjennom et samarbeid man har klart til å få til sirkulær finanskoalisjon for å lykkes med da finansiering av nye løsninger. Alexander, hvorfor dette initiativet? Ja, som du nettopp var inne på, Ellen, så ser vi at finansnæringen spiller en nøkkelrolle i omstillingen til en sirkulær økonomi. De skal hjelpe oss å vri kapitalen fra de lineære forretningsmodellene over mot de sirkulære forretningsmodellene. Og på den måten så er jo finansnæringen en katalysator. De er virkelig en katalysator for alle andre næringen i omstillingen til en sirkulær økonomi. Så derfor tok vi i Circular Norway sammen med Finansforbundet og WWF initiativet til å skape sirkulær finanskoalisjon. Så vi ønsket å skape da en samarbeidsarena hvor bank, skadeforsikring og investeringer kom sammen for å bygge kompetanse for nettopp det å utvikle produkter og tjenester, utvikle finansprodukter da, som kan serve de andre næringene. Så det var motivasjonen vår. Spennende. Men hvordan kan finansnæringen bidra til å løse de store globale problemene, Caroline? Nei, det er jo, som det ble nevnt her, da, det er pengene. Ikke sant? Det er hvordan en investerer, hvordan tenker en langsiktig, hvilke bedrifter har en tro på. Nå så vi jo nettopp kåringen av gründer, av kanskje noen løsninger som burde vært selvsagte, men som vi behandler som ny teknologi, ny tenking. Men det er jo egentlig sånn kanskje vi burde gjort næringslivet. Og sett på verdikjedene, så jeg tenker det handler om hvordan vi investerer midlene våre er veldig viktig. Og så er det et annet punkt, og det vi har samarbeidet med finansnæringen i mange år, og vi ser i motsetning til kanskje enkeltselskaper og sektorer, så har finansnæringen vært tidligere på banen og la konkrete rammeverk og veikart og forventninger til seg selv og til sine kunder på hvordan kan en komme mot en bestemt utvikling. Da. En har tidligere hatt høyt fokus på klimarisiko, nå det siste naturrisiko, og nå sirkulær økonomi, som kanskje er løsningen da, på å løse de store utfordringene vi har på naturkrisen og klimakrisen. Ja, Arne Fredrik, du representerer jo finansnæringen. Hvordan opplever du interessen for sirkulær økonomi? Jo, den er stor. Jeg representerer jo arbeidstakersiden i finans, i finansiell sektor. Og det er jo som dere begge sier, og som jeg har sagt i hele dag, altså, kapital har jo fantastiske superkrefter til faktisk å endre både næringsliv og samfunn. Og gjennom finans og den sektoren som jeg er en del av, så kan vi faktisk sørge for at vi får en mer bærekraftig økonomi, og kanskje til og med en fremtid å glede seg til. Men det krever en del ting. Vi skal sikkert ta den debatten etterpå, men det krever blant annet at vi kommer opp på et gitt nivå kompetansemessig alle sammen. Altså kompetanse er ekstremt viktig for fremtidens jobber og ikke minst fremtidens produkter. Vi må sørge for at vi greier å måle, at vi greier faktisk å sørge for at vi setter de målene og treffer på de litt frem i tid. Og så vil jeg jo si til politikerne, som i hvert fall noen sitter igjen i salen her, så dreier det seg egentlig om å skape noen rammebetingelser og insentiver for å sørge for at vi faktisk får den kraften vi trenger for å nå det målet. Ja, da blir det spennende å høre hva inneholder dette veikartet. Vi gjorde ordet til Alexander, og så ser vi dere på scenen i en samtale etterpå. Vær så god. Ja, som det vi nevnte, så var jo et av produktene fra Sirkulær Finanskoalisjon er at vi har laget et veikart. Skal vi se om jeg får... Fikk jeg ikke? Nei.
Ja, jeg kan bare starte, ja. Ja, i sirkulær finanskoalisjon, da ønsket vi å lage et veikart for finansnæringen. Så, kan ikke du bare trykke når jeg gjør sånn? Der vi I gang. Så vi ønsket å skape den samarbeidsarenaen, og når vi skulle lage den samarbeidsarenaen, så fikk vi med oss på laget DNB, Trygg, Fremtiden, Sparebanken Sør og Sparebank 1. Og målet var jo å utvikle kompetanse sammen. Og måten vi har arbeidet på var et sett med ulike rundebord for å adressere hvordan sirkulær økonomi kan være et verktøy for å nå klima- og miljømålene. Hvordan vi vil EU-regleringene påvirke finansnæringen. Hva slags data og indikatorer trenger finansnæringen, og ikke minst bedre forståelse av begrepene rundt linjær risiko og sirkulær risiko. Og det har blitt påpekt at det skjer mye I Nederland, så vi ønsket å ha med oss veldig mye av de ledende organisasjonene som har jobbet med sirkulær økonomi I flere år, inn som bidragsytere og kompetansebærere inn I disse rundebordene. Så da hadde vi med oss for eksempel de nederlandske bankene ABN AMRO og Rabobank. Vi hadde med oss KPMG Nederland og Circle Economy Consulting, som har jobbet tett med finansnæringen. Og så hadde vi med oss Intesa. Og Intesa en italiensk bank. De har jobbet veldig tett med Bocconi University og Ellen MacArthur Foundation, og sett på hva risikoprofilen til de sirkulære selskapene kontra de linjære selskapene. Og her ser vi at de sirkulære selskapene veldig ofte kommer veldig godt ut. Men som det blitt sagt, så det jo EU som setter retningen for europeisk finansnæring og norsk finansnæring. Og det skjer gjennom EUs Green Deal. Det en kjensgjerning I EU at det ikke det enkelte land har ikke nok kapital til å få til den omstillingen, så EU appellerer til privat kapital. Og det skjer gjennom EUs rammeverk for bærekraftig finans. Og det spesielt tre reguleringer som veldig viktige. Det taksonomien. Sirkulær økonomi en av de seks miljømålene. Det bærekraftsdirektivet CSRD og den tilhørende standarden ESRS, som går på sirkulær økonomi og ressursforvaltning. Og det FSDR. Og alle disse reguleringene samspiller. Taksonomien påvirker bærekraftsrapporteringen, som igjen med på å påvirke hvordan produkter og tjenester skal utvikles I finansnæringen. Og så handler det om at vi ønsket å forstå nå-situasjonen I norsk finansnæring. Vi gjorde derfor en spørreundersøkelse for å forstå hvor en norsk finansnæring I dag Og det en kjensgjerning I finansnæringen at de ser seg selv som en viktig aktør for å få til det sirkulære omstillingen. Det ble også påpekt at det trengs å adresseres sirkulær økonomi på ledelsesnivå, og at det behov for at man setter seg mål. Man må bygge kompetanse, og det et gap mellom de produktene man har I dag og de produktene man trenger I fremtiden. Og så det også viktig å påpeke at det krevende. Det trengs bedre data, det trengs mer samarbeid, og det trengs insentiver fra myndighetene. Så med det som utgangspunkt, det at vi forstår nå-situasjonen til finansnæringen, det at EU-reguleringene påvirker, og det faktum at vi ønsker å bygge et veikart som I tråd med det arbeidet som gjøres på klimarisiko og naturrisiko. Caroline nevnte det. Det blitt gjort veldig mye arbeid I finansnæringen over veldig mange år når det kommer til klima, spesielt dette med task force og på natur, og vi ønsket å koble det til dette her da. Og så var det også viktig for oss å anerkjenne at finansinstitusjonene de forskjellige, så det ikke en løsning som passer alle. Det ikke en one size fits all, men det fleksibilitet I disse rammene. Og veikartet bygget opp av fire pilarer. Vi ser da på strategi og styring, hvordan man håndterer risikoen for en sirkulær økonomi, mål og indikatorer, sirkulær økonomi, produkter og tjenester,
Og den siste pilaren handler om tverrsektorielt partnerskap. Og de første fire pilarene handler da om hva er det disse finansinstitusjonene kan gjøre I egen bedrift, mens det femte handler om samarbeid. Så la oss se litt på noen av disse pilarene. For hver av disse pilarene har vi også hatt et sett med ulike handlingspunkter. Og skal du jobbe med et eller annet I en eller annen organisasjon, skal du få til noen som helst ting, så må det adresseres I toppledelsen. Så pilar 1, det handler om strategi og styring, for det her gjelder også sirkulær økonomi. Vi må begynne å snakke om sirkulær økonomi I styrerommet, blant toppledelsen. Det må forankres I strategier og styringsdokumenter. Da kan det være en del av handlingsplanene. Og så var det det som Arne var inne på, vi må bygge kompetanse. Vi må bygge kompetanse I styrerommet, blant toppledelsen, blant de som utvikler produktene, blant de som jobber med risiko, og ikke minst kunderådgiverne. De som de ulike selskapene kommer og møter og skal ha finansiering hos, de må også ha kompetanse på sirkulær økonomi. Og så må vi forstå risikobildet. Vi har jobbet mye med klimarisiko, og det har jo vært jobbet mye med naturrisiko, men hva den lineære risikoen, og hva den sirkulære risikoen? Og den lineære risikoen har også en fysisk komponent. Hvordan får man tilgang på ressurser og materialer? Men den har også en overgangsrisiko. Knyttet til politikk og reguleringer, vi snakket mye om det som skjer I EU, det påvirker. Knyttet til teknologi, omdømmerisiko. Så det må bygges kompetanse for hvordan det vi gjør de lineære risikoanalysene, men også de sirkulære risikoanalysene. For det jo ikke slik at en sirkulær forretningsmodell flyr helt av seg selv. Det trengs å utvikles markeder og så videre. Og så må man sette noen mål og indikatorer. Det må settes mål for kundeporteføljen, det må settes mål for kundeengasjementsmål, og det må settes mål for hva slags påvirkning det næringen kan ha på klima og miljø. Og så må vi forstå hvordan det vi skal måle disse indikatorene. Det gjøres et stort arbeid nå I Europa, for eksempel på Circular Transition Indicators, som har fått stor appell I finansnæringen. Og så det pilar 4 da. Det jo det vi ønsker virkelig å få til, jo at finansnæringen skal tilby sirkulære produkter og tjenester. Og da det jo viktig at man forstår dagens kundeportefølje. Hvor mye av kundeporteføljen sirkulær, og hvor mye lineært. Utvikler sirkulære produkter og tjenester, og klarer å oppskalere dem. Og den femte pilaren har vi kalt tverrsektorielt partnerskap. Nå har vi sett verdien av at bank, skadeforsikring og investeringer jobber sammen I et partnerskap, men dette synes vi bør utvides. Vi vil invitere andre aktører inn I dette samarbeidet. Og da har vi tenkt først på byggenæringen. Byggenæringen en verstingnæring med store utslipp, stort fotavtrykk, Men hvordan det man samarbeider inn og lærer av hverandre, slik at man kan få produkter og tjenester som samspiller med de behovene som der ute? Regjeringen har tatt initiativ til klimapartnerskap, og dette klimapartnerskapet har kommet langt innenfor byggenæringen, og der ser man at sirkulær økonomi veldig mange av løsningene for å nå klima- og miljømålene. Og så må man ha risikofordeling mellom finansnæringen og myndighetene. Så dette veikartet vårt, det spiller seg ut frem mot 2030, hvor dere ser disse ulike pilarene og de ulike handlingspunktene. Men finansnæringen klarer ikke dette alene. Det klarer ikke de andre delene av næringslivet heller. Vi må ha politikk og rammebetingelser, og da tenker vi først og fremst på at myndighetene må nå være I stand til å sette en retning for AS Norge. Vi må virkelig forstå hvor det vi vil med sirkulærøkonomien I Norge. Vi må få hjelp og til bedre datagrunnlag når det gjelder rapportering. Vi må også invitere finansnæringen inn I klimapartnerskapet, som jeg nevnte på. Og myndighetene har jo denne enorme kraften I
offentlige anskaffelser, 740 milliarder. Sirkulær økonomi må også inn i de i offentlige anskaffelsene. Og så har vi sett på behovet for reduksjon av avgift eller moms på reparasjonstjenester. Og sist, men ikke minst, vi må ha hjelp til å vi må ha risikoavlastning mellom næringslivet, finansnæringen og myndighetene. Så med det så vår ambisjon er å fortsette å ha et samarbeid og investere nå andre næringer i dialogen og samarbeidet for å utvikle gode produkter og tjenester innenfor finans. Takk.